teste noen helt alvorlig bra hansker fra Trix. Skal vi se, her er det litt bra fint her, bare kan man se ut her. Der, der, der. Ja, disse fra Trix. Det disse hanskene. De en slags mellomting mellom en racinghanske og en turhanske. Men de har en liten hemmelighet som kjempefin. Skulle bli litt sånn småkald og guffen. Skal vi se, da stopper jeg, og så snur jeg kameraet, og så skal dere få se her. Se på dette her. Vips! Vips, er det en vått? Med alle våttens fordeler, men det liksom helt utrolig genialt da, at trekket bare dras over stroppen også. Aldri noe av med, dette gjør du i fart. Når det blir litt mer dreven enn meg. Og så skal vi ta den tilbake igjen, da må kameraet inn i munnen et øyeblikk. Som om det var en racinghanske igjen. Dette er jaggu en fin sak. Jeg har prøvd den på sykkel, på løp, det ene og det andre. Og dette er en bra hanske. Løser mange hverdagsproblemer. Så den blir du ikke skuffet over. Nå må vi ut på tur. Ha det!